klokka er 8:15. Jeg skal så opp, spise litt frokost, kanskje gjøre noe med frisyren, bare for å se litt mer ut som jeg har ikke nettopp stått opp på senga. Og så skal jeg til Guro i dag, ta med Mac-en, og så skal vi sitte og redigere litt sammen og bare være sammen. Vi skal mest sannsynlig sitte ute i den nye paviljongen, der har jeg ikke fått sitte igjen da. Så vi bare tenkte vi skulle være sammen i dag, men jeg skal spise litt frokost, og så skal jeg pakke sammen det jeg skal ha med meg. Jeg pakket ned noe i veska i går, men jeg skal sjekke om jeg kan fortsatt bruke veska, eller om jeg vil ta en sekk siden jeg skal kjøre den elektriske sparkesykkelen. Jeg fikk også solgt 3 ting til på Tice i går. Jeg har jo et salg gående, sånn at man får 3 for 2. Så den billigste plagg, eller billigste tingen man ønsker, får man gratis, så man betaler bare for 2 ting. Så jeg fikk solgt 3 ting til, fikk pakka det ned, men det jeg skal ikke legge det ut før i kveld da. Men det er utrolig deilig å få solgt ting. You made my day, you made my day, you made my day, you made my day. God morgen. I dag er det fortsatt fint vær i Moss, kjempebra. Pia kommer en tur på besøk. Vi skal facetime med pappa sammen med Mikkel, blant annet. Så det blir jo koselig. Annet enn det så har jeg ikke så veldig mye planer, annet enn å fortsette å rydde i sommerklærne og få vaska dem. Så, men først, frokostklokka er bare 9, så rekker en frokost. Frokost blir godt, for å si det sånn. Til frokost i dag så har jeg litt apelsinjuice, jeg har en brødskive med krydderost og paprika, og en brødskive med brie og spekeskinke. Dagens antrekk er et fullt antrekk av de to, av noe av det jeg viste deg i går. Den svarte, litt tynne, løse buksa og t-skjorta som jeg har fått av Guro. Jeg skal ha på meg jakke mens jeg kjører, bare for at jeg syns da blåser det litt når jeg står på sykkelen, så da synes jeg det er greit å ha på seg jakke. Og så skal jeg selvfølgelig ha på meg hjelmen. Nå er jeg klar. Jeg må bare ta på meg solbrillene, ellers så ser jeg ingenting når jeg kjører. Sånn. Klart å kjøre. Vi har vært oppe på høyda på bakeriet og kjøpt oss iste med sånne bubbles. Jeg drikker fersken med eplekuler. Og Guro har pasjonsfrukt med kantelopemelonkuler. Fancy! Det var den Petter kjøpte til meg forrige gang, som var veldig god. Så Petter ville ha sånn han også, så han har kjøpt det samme til han. Tenkte jeg skulle gi en liten oppdatering, fordi at det ble jo satt spørsmålstegn ved troverdigheten min forrige gang jeg delte om det. Men disse merkelappene fra merkmini.no, jeg har satt merkelapper på tåteflaska til Mikkel. Og som dere ser, og bare så jeg sier for at ja, jeg er klar over at navnet og telefonnummeret mitt står der, men det er ingenting som er hemmelig. Men den flaska her er vaska, den er kokt opp til flere ganger, og merkelappen sitter fortsatt like godt på. Så ja, jeg er veldig fornøyd med hvordan den funker, og jeg kan bare glede meg til å merke enda mer egentlig. Og hvis dere bruker koden NorwayTwinsBlog20, jeg skriver den på skjermen, så får dere 20% på merkmini.no, og nettsiden deres er linka i infoboksen under. Så tro på meg, det er bra. Jeg og Pia skal sette oss ut i paviljongen snart, men nå forsvant jeg ut av bildet, det er fint. Vi har fått Disney-boksen, eller Disney-boksen, Disney-bokklubb-boksen. Ikke sant? Fint. Temaet denne måneden var Ole Brumm, og det synes jeg var så utrolig passende, for at jeg har jo lyst til å ha Ole Brumm-tema på rommet hans. Det første som følger med er jo en sånn tegning som man kan fargelegge. Den her var jeg faktisk inne på om jeg hadde lyst til å fargelegge selv, for jeg, altså, Nasse Nøff, jeg har alltid elsket Nasse Nøff, fordi at Nasse Nøff minner meg om bamsen jeg hadde da jeg var liten, som heter Lillehu. Men den kan du fargelegge, og så ramme inn, og så ha sånn ord på rommet da. Så kanskje jeg gjør det. Men det er i hvert fall en utrolig fin tegning. Og så månedens lille bok er 2 historier om Pluto. Og så er det Ole Brumm-boka, og det er Ole Brumm og honningtreet. Utrolig. Se
Får meg skikkelig til å tenke på barndommen. Når jeg ser Ole Brumm. Jeg vet ikke om jeg har vist det før, men alle bøkene har jo sånn hvor du kan skrive denne boka tilhører, og jeg er... jeg synes det er litt dumt at man skal fylle ut hvor mange år man er, for det forandrer seg jo hele tiden. Det er sikkert når du får den, da. Ja, da er den jo ikke så mange år i det hele tatt. Også Mortens figur. Ole Brumm som står og tenker. Veldig søt. Så tusen takk, Tante Pia, for Ole Brumm-bøkene. Eller boka. Så... Nå skal vi som sagt ut og sette oss i paviljongen, og vi skal redigere litt og ordne litt og sånn. Og Mikkel skal være med ut og kose seg. Så vi må bare, la oss si, pakke sammen litt ting som vi skal ha med ut da. Ønske om at en av disse fem middager under 200-lappen-videoene skal handle om, hva heter hun? Fattig student. Fattig student-boka. Så Guru sitter og ser i den nå for å se om vi kan plukke ut hvilke oppskrifter vi skal ta med i, det blir august-versjonen, blir det ikke det? Mm. Men det som er, nei. Jo, kanskje august da? Ja, for juli er jo den vi har filmet nå. Så neste vi trenger er nå. Men det som er at her, ikke sant, altså hun har fra eget kjøkkenskap, så har hun for eksempel ris da. Ja, men vi har jo alltid ris i kjøleskapet, og jeg synes ikke siden vi... Vi har ikke ris i kjøleskapet. Ikke kjøleskapet, i skapet. Men det som er at... Vi kjøpte jo det en gang ja, til den biten. Ja, pluss at hvis vi skal følge den, så skal vi følge henne. Men ja. Vi må bare få det til å være under 200 kroner. Ja, altså vi kjøpte jo ganske mye ris. Forrige gang, så det er jo ikke ulogisk at man har noe igjen fra den, da. Nei, og jeg har jo det i skapet, så vi hadde jo ikke kjøpt inn det til en ny video, uansett vi. Nei. Nei, men da går det greit. Ikke at vi skal ta den her, altså jeg bare sier at jeg måtte tenke litt. Ja. Tid for lunsj, og jeg har lagd frøbaguette, most og skinke både til meg og Petter. Så det blir lunsjen i dag. Vi sitter fortsatt ute og prøver å finne ut at dette fattig student-greiene. Vi sitter her ute. Jeg har fått redigert en og en halv video, så det synes jeg er greit. Det er en og en halv video? Ja, men den ene er vi jo ferdig med å filme, så det er litt vanskelig å få tatt hele. Hvis dere hører trafikken veldig godt, så er det bare fordi at vi sitter jo rett ved trafikken når vi sitter ute. Men Guro har funnet i butikken. Hvor har du kjøpt den? Jeg kjøpt den på Spar, men jeg tror den har den flere steder. Det er en ny Fanta med en sånn... What the Fanta er her skjeien. Men det står ikke hvilken smak det er, og så skal du da løse mysteriet, så skal du skanne, får du svaret hvis du... Nei, det er ledtråder. Ja, for jeg tror ikke du får svaret, for det er jo en konkurranse. Ja. Ok. Så vi tenkte vi skulle smake da, og så se om vi finner ut av det her. Jeg er ikke noe flink til å identifisere smaker, ja, men det er greit. Jeg husker det var en... Når vi fylte 18, så hadde de Fanta i denne fargen, og de hadde også en grønn. Jeg tror den de hadde på den tiden var litt lysere i fargen, faktisk. Fikk jeg ikke helt farge. Det her ser jo sånn neonfarge ut, det her. Altså, det ser jo ut som du har tatt opp og stått i vannet. Ja. Hva lukter den da? Jeg følte meg litt, så du kan komme litt nærmere. Jeg synes ikke den lukter noe godt, jeg. Nei, ikke jeg vet. Han lukter fryktelig falskt. Av et eller annet. Og ja, vi smaker. Hva er det? Det verste er at jeg ser sånn at jeg har... Skal jeg skanne den koden, så skal vi få litt... Jeg har ikke noe lyst til å ta en smak til. Det var ikke noe godt, da. Nei, den her smakte ikke godt i det hele tatt. Kan du løse mysteriet? Ny, ukjent smak. Vond smak, men så er det...
Jeg vet ikke om jeg har null peiling på hva den smaken kan være, for jeg synes det bare smakte vondt. Jeg ble så tatt på senga at det smakte så vondt. Oh, ja. Ledtråden har ikke kommet ut på nettsiden enda. Flott. Men jeg vet ikke helt om jeg hadde klart det allikevel, altså. Vil jeg anbefale dere å smake på den? Nei. Hvis du synes det er morsomt å prøve å skulle gjette smaken, så for all del go nuts, men... Det verste er at jeg er så sikker på at jeg vet hva det her er. Jeg har sånn ikke smak i munnen, og du har lyst til å gå inn og smake en gang til? For jeg kommer ikke til å gjøre det. Det er sikkert noe sånn der blue raspberry eller noe sånt. Noe der, sånn der. Nei, for det smaker jo godt for så vidt. Nei, jeg driter egentlig i det. Ja. Jeg har ikke lyst til å drikke mer av den der. Hadde den vært god, så hadde jeg vel funnet av den, men... Ja. Nei, jeg har ikke tenkt å kjøpe den en gang til, for å si det sånn. Jo. I helgen så la jeg inn en bestilling på slikkepott.no, fordi vi hadde... Nå blir det tjoe hei her. Det følger med et slikkepott. Ja! Det her er ikke en slikkepott. Slikkepott er jo sånn som du baker med, det her er en slikkepinne. Men anyway, jeg la inn en bestilling fordi vi trenger litt ting til når vi skal bake til bursdagen til Aurora. Jo, selvfølgelig. Det første jeg kjøpte var sånne ark som er tegnet opp makronpapir. Da er det liksom tegnet opp sånne rundinger til makronene. Det funket sånn som vi gjorde det forrige gang også med Pia tegnet opp rundinger, men jeg tror de ble litt store. Ja. Så jeg tror de her da er litt mindre igjen, noe som er veldig greit. Så kjøpte jeg to forskjellige konditorfarger. Dette er en PME Concentrated Paste Food Color, og det er Plum Pink. Og så kjøpte jeg Sugar Flare Spectral Paste Concentrate to Color Icing Marzipan etc. Og det er i Flamingo Pink. Så da skal vi lage noe rosa da, som dere skjønner. Og det siste var at jeg kjøpte tre kakeformer. Fordi at jeg synes det er kjempegøy å lage kaker i lag. Men jeg har liksom, jeg har bare sånne springformer. Så jeg kjøpte tre av de formene her. Det er Wilton, og det er jo veldig bra merke. Og det her er 23 cm i... Kakene blir 23 cm, da. Så de her kommer til å bli veldig fine. Jeg tviler også på at de hører hva vi sier. Ida, de hører det sikkert. Og de her kan tas i oppvaskmaskinen. Hvor genialt er ikke det? Guro og jeg og Mikkel snakket med pappa på FaceTime i hvert fall en time sted, hvis ikke det ble nærmere 1,5 timer også. Mikkel var ikke helt... med på dette FaceTime-greien i førsten. Han syntes det var veldig skummelt at det plutselig kom et eller annet sånn ansikt på den skjermen. Ja. Men han ble jo mye bedre etter hvert. Pappa kunne komme litt nærmere mot slutten der når han satt i vippstolen. Men i førsten så ble det litt hyl og skrik. Men det er jo ikke, altså, det er ikke rart i dag, for han hadde jo bare sett pappa når han var helt liten. Ja, og så plutselig... Og da sover han også forresten. Ja, han var vel egentlig ikke så veldig vågen. Så, men de fikk snakket sammen litt i dag da. Ja. Og hvis alt går etter planen, så kan det virke som om vi kan besøke pappa sånn i midten av juli. Ja, hvis ingenting forandrer seg, og hvis det går den veien som de nå mener at det går, så kan det se som jeg og Guro og Mikkel kan ta en tur til pappa. Og jeg kan ikke beskrive hvor godt det føles, for å være ærlig. Det er jo vi fullvaksinerte. Og pappa er fullvaksinert. Ja. Kjæresten til pappa skal få første sprøyta si til uka. Og jeg tror ikke de har like lang ventetid på nummer to i Sverige som de har her. For jeg tror mamma skal ta første sprøyta si i morgen, men jeg, i hvert fall som jeg har skjønt på andre som har pratet nå, så må mamma vente 3 måneder på sprøyte nummer to. Og det synes jeg er rart med tanke på at de hele tiden sier at i løpet av sommeren så skal alle være fullvaksinert. Jeg synes det hørtes rart ut. Ja, er vi sikre på at det er sånn? Nei, det er det jeg har hørt folk snakke om. Og bare sånn at det er sagt, så vi kommer selvfølgelig ikke til å reise hvis ikke vi får okidoki fra... Eller at liksom det ikke er okidoki at vi drar. Nei, altså vi følger reglene og vi venter og ser på en måte hva
alt av tiltak og hva reglene blir, men utifra sånn som det nå har lest på VG og sånne ting, så kan det jo se ut som det blir mulig. Men det er jo liksom sånn, det forandrer seg dag til dag, ikke sant? Ja. Altså, den ene dagen så er det sånn, vi ser for oss at dere kan reise til Sverige i august, og så, nei, vi ser for oss at dere skal reise i juni, ikke sant? Og så er det sånn, Ja, altså, det som er at... Vi snakker jo om liksom det at hvis du er full... Eller, jo, hvis du er fullvaksinert, så kan du harrihandle i juni. Nei. Det, altså, det var noe snakk om noe harrihandel i juni allerede. Men er det bare for vaksinerte da? Ja, det er jeg ikke helt sikker på. For jeg leste ikke saken, for det er ikke det som betyr noe for meg. For meg, nei. Jeg driter i om jeg kan dra og handle i Sverige. Jeg må vite om jeg kan dra til pappa. Ja. Men si at vi for eksempel skal dra til pappa 20. juli da, så må vi jo se han frem til liksom 19. 20. juli uansett, ikke sant? For ting kan forandre seg så fort. Ja. Men nei, vi krysser fingrene for at det blir mulig. Og så sier vi... Holder dem ved siden av hverandre, sånn... Ja. Og så sier vi tusen... Ja, men gjestnorm. Det er vanskelig. Ja. Så sier vi tusen takk for i dag. Håper dere har hatt en kjempefin dag, og så ses vi i morgen.